Da forlater vi Værnes lufthavn og skal bevege oss sør-øst. Sør-Trøndelag. Vi skal oppover mot Selbu, og vi skal oppover mot Gaula, og vi skal til Røros. Da det bare å begynne å filme rett frem her. Da skal vi opp i skogene. Men det var på ruta den der plassen jeg fikk tips om. Det første punktet jeg har nå er jo da Selbu. Selbusjøen, ja. Hva sa han? Ja, det rett. Vi der vi skal omtrent, ja.
Ja, ja, her nærmer vi oss Selbusjøen. De som kommer fra Selbu, de blir kalt for Selbygg. Det er litt spesielt. Kona til Vegard kommer herfra, Greting på Nykkelmo. Og her ute ligger et koselig hotell ute på Selbusjøen. På den øya som ligger ute, eller det er kanskje halvøy. Det er jo halvøy. Og så skal vi se etter en båt som heter MS Gjøvra. Selbusjøens hvite svane. Så er det jo selvsagt kjelt for strikkemønstret Selbu Rosa som er i kommunevåpenet, og ikke minst for osteproduksjonen i Selbu, der de lager den fantastiske Selbu Blå på Tine sitt meieri her. Det er god ost da. Det ligger inne i Vika der. Skal vi se om vi ser båten da? Selbusjøen er jo stor. Kan fly innom Vika og se om vi ser Noko. Utpå her ligger jo det flotte gamle hotellet, Selbu Hotell og Gjestegård. Lange tradisjoner. Vi var på ruta nå, ikke sant? Det var egentlig sånn vi skulle komme til Selbu, var ikke det? Ja, vi kan ta en titt på rett frem her, så ligger det masse treindustri, selvsagt. De saga, høvla og kapper og holder på. Og bak treindustrien, der ligger meieriet som lager Selbu Blå. Det er en veldig god blommegost. Vi kan sånt her i landet, så kan du svinge og så kan vi vise frem det nydelige halvøya. Og der ute skal da Selbusjøen hotell og gjestegård ligge. Det er jo en flott bygd her også, med rikt med friluftsliv i landbruk, jakt og fiske. Der ligger den, klokka 11. Da har jeg lyst til å gå litt mer til rett framfor helikopteret nå, Erika. Venstre, andre veien, foran der vi flyr. Enda mer. Det er på den odden her. Kan ikke være så lokalkjent i Selbu. Jeg er vant til å komme med bil, liksom. Ja, der har vi. Det er Selbusjøen. Selbusjøen Hotell og Gjestegård. Der burde det egentlig være fullt på uteservering i dag, synes jeg.
Så skal vi bort følge Selbysjøen litt bortover etter utover, så vi ser den gamle båten som pleier egentlig ligger på Norsk Radiomuseum, men det en gammel båt som pleier gå på Selbysjøen, som heter MS Gjøvra. Og de som bor her heter altså Selbygg. Og det også heldig med at det et godt bakeri her. Jeg har en koordinat på, men det var jo der borte ved hotellet. Den ser sånn ut. Her bildet av den, Terje. Nå vi her, om jeg skal være der. Da får vi svinge en runde til over Selbu, og så fortsetter ferden vår. Hvis vi kjører bort igjen rundt og tar titt at ikke den ligger her og gjemt seg. Dette jo den største innsjøen i Sør-Trøndelag fylke. Den 58 kvadratkilometer. Og stor del av sjøen ligger i Selbu kommune og litt i Klæbu. Og vi 157 meter over havet. Så sånn det. Det er ikke noe kaj på baksida der. Å jo da. Men da har vi i alle fall avlagt et besøk i vakre Selbu. Så kan jo noen legge ut bildet av MS Gjøvra på hashtag fly med oss. Og ikke minst på Instagram. Det 20 varmegrader i Selbu i dag også. Dette blir gode landbruksprodukter. Det neste punktet av interesse Bringen. Det ikke langt, det sikkert det fjellet der oppe. Vi har kurs rett mot det. Det jo landemerket. Bringen, det ligger på kommunegrensa mellom Selbu og Holtålen kommune som vi skal inn i. Det ligger kvarter foran skjema, for det kort avstand i Sør-Trøndelag. Det ikke som Nord-Trøndelag. Men det tar jo 5 minutter dit, og det ene med det andre.
Og rett bak der ligger det og Aunegard og Aunegrenda og nordpå Fjellstugu. Der skal masse folk fra kommunen samles. Vi jo da på vei opp mot Fjellebringen. Som da jeg ligger her oppe. Det akkurat 1042 meter over havet på Bringen. Nei, det skal være, ja, det skal være akkurat ved siden. Det er god tid hvis vi skal bruke en time til Røros. Skal se litt på laksefiske I Gaula også, da. Det I full gang, da. Kan jo hende de har fått noe, men nå på vei mot fjellet Bringen. Det da en ny gjeng fra Holtålen kommune har gått opp, da. De har en turvant og friluftsglad befolkning. Da nærmer vi oss liksom viddene innover mot Røros da. Det jo fantastisk turterreng her. Så jeg skjønner godt at det kommer masse folk opp på Bringen. 1042 meter over havet, folk fra Holtålen kommune. Det ikke vanskelig å skjønne. Jeg synes jeg ser folk også, egentlig.